Jeg heter Ingrid Miljeteig og jobber som førsteamanuensis i medisinsk etikk på Universitetet i Bergen i halvtid, og som spesialrådgiver på Haukeland sykehus, der jeg jobber med praktisk etikkarbeid. Og så jobber jeg som fastlegevikar. Her på Institutt for global helse og samfunnsmedisin jobber jeg i forskningsgruppen Globale helseprioriteringer. Jeg forsker hovedsakelig på empirisk etikk, det vil si at vi prøver å finne ut mer om hva type etiske dilemmaer leger hovedsakelig da møter, og hvordan de håndterer etiske utfordringer. Både her i Norge, men nå har jeg mesteparten av forskningsprosjektene mine i Etiopia. Der vet vi ganske lite om hvordan de klinisk-etiske dilemmaene blir håndtert. Vi vet at de er der, og vi prøver å finne ut mer om hvordan ekstrem ressursmangel påvirker legers etiske valg. I forskningsgruppen min globale helseprioriteringer så jobber de aller fleste med ulike aspekter av prioriteringer og verdivalg som tas i prioriteringsbeslutninger. Og dette er noe som er spennende, spesielt i Etiopia, der disse valgene blir så dramatiske. Der det er kanskje én respirator og 10 pasienter som trenger den respiratoren, og veldig lite utviklet retningslinjer for hvordan en skal fordele når det er for lite. Så det er en av disse oppgavene som dette nyetablerte senteret for etikk og prioritering, som vi har vært med å starte i Addis Abeba, jobber videre med, og å lage retningslinjer for eksempel behandlingsbegrensning av livsforlengende behandling, det holder vi på med nå, eller andre prioriteringsretningslinjer. På sykehuset så jobber jeg som sekretær i klinisk etikkomité, og på Haukeland så har vi heldigvis fått ganske mange saker til komiteen, så vi har ofte ganske mye å gjøre egentlig, der vi blir bedt om å komme med råd til klinikere som er i vanskelige situasjoner. Og da er vår rolle først og fremst å få belyst saken fra alle sider, høre det som er aktuelt, og fra pasient og pårørende hvis det er mulig. Og så bruker vi en spesiell metode for å analysere saken og kanskje komme da med et råd hvis vi er bedt om det. Det å kombinere praktisk etikkarbeid med undervisning og forskning, det er et veldig stort privilegium, synes jeg. Det utfyller hverandre godt, og det er lettere å ha undervisning når jeg kan bruke eksempler som jeg har fått innsyn i klinikken. Og det å jobbe med folk fra ulike profesjoner, både på sykehuset og her på universitetet, det gjør at hverdagen blir veldig variert, og det er alltid noe spennende å lære mer om.